Dette historien om Tim. En fremtidsvisjon. Det var to stolte foreldre som dro hjem fra sykehuset med lille Tim. Hjemveien 12, takk. Hjemveien 12 skal bli. Den offentlige planleggingen av Tims liv hadde begynt allerede før han ble født. Mammaen hadde automatisk blitt tilbudt ultralydundersøkelse og fødeplass. Og barnehageplass, det ble reservert for Tim uten at mammaen trengte å søke. Unna vei, her kommer jeg! En dag kom det en helsesøster til Tims barnehage. Hei, hei. En røff influensa var på vei om en 10 dagers tid. Ikke noe å grue seg til. Au! Tims digitale helsekort ble naturligvis oppdatert. På helsekortet var all informasjon om Tim samlet. Å nei, oldemor er ute på tur igjen! Etter at hun hadde rundet 100, hadde oldemoren til Tim blitt litt surrete. Men fordi det offentlige brukte GPS-teknologi, ble hun fortsatt ivaretatt. Hei du, er du ute og går? Nei, hei. Er det tilfeldig at du er her? Nja, ikke helt tilfeldig. Tim var takknemlig for at oldemoren fortsatt hadde mulighet til å bo hjemme, slik hun selv ønsket. Hun hadde fått flere nyttige hjelpemidler. Klokken er 12, på tide å ta medisinene dine. På brettet kunne hun også sjekke om hjemmehjelpen var langt unna. Og hvem det var som var på jobb. Hei du, er det noe du mangler? Nei, nei, nei. Om det er du som kommer, så er alt bare bra. Hjemmehjelpen jobbet ikke lenger etter stoppeklokka. Teknologien hadde frigjort mer tid til meningsfylt arbeid. Jeg tok med kamferdopps, jeg. Jeg kjenner jeg deg rett, så ser du tom allerede. Hei, Tim. Under studiene møtte Tim en jente. Kjemien stemte umiddelbart. Så det gikk ikke lang tid før kjæresten ble gravid. Med tvillinger. Tim skjønte raskt at de trengte mer plass. Heldigvis var den prosessen blitt veldig enkel. Wow! Det skjedde fort! Ja, nettopp. Når all informasjon om Tim er samlet på ett sted, da kommer det til å gå lynraskt. Han fikk all den informasjonen han trengte på en sikker, enkel og effektiv måte. Husker du hvordan det var før? Ja, guri malla, vi måtte logge oss inn overalt. Logge oss inn i banken, på skolen og på mailen. Og så alle de passordene, da! Ja! Historien om Tim er ikke bare en utopisk fremtidsvisjon. Den er på god vei til å bli virkelig, fordi det er mulig og ønskelig. Chin chin! Men hvem kommer til å tilby disse tjenestene til befolkningen? Svaret er ganske enkelt. Det er det offentlige som må ta styringen. La oss jobbe sammen for at historien om Tim skal bli virkelig.